Jeg heter Kristoffer Larsen Kame, jeg jobber på Realtek. Jeg skal ta litt innblikk i noe vi jobber med, som da mest lukket anlegg, og da landbaserte anlegg med RAS, da, som hovedfokus. Det her på en måte forskjellen på de to mest brukte anleggstypene. Du har noe som gjennomstrømning. Det jo modellert etter mæren i sjøen. Vannet går bare rett gjennom, tar med seg avfallstoffer, tar inn oksygen. Og så kan man begynne å legge på teknologien. Da kjører man et stort vannbehandlingsanlegg før vannet da går tilbake inn i fisketanken igjen. Dette jo da det vi jobber mest med lukka anlegg, eller landbasert anlegg. Men det finnes også lukka mærer da, som på en måte prøver seg litt på denne type teknologien i en mær i sjøen. Men det jobber ikke så veldig mye med på Realtek. Samarbeidet hos oss er veldig godt. Vi har nesten alle masteroppgavene som skrives hos oss er i forbindelse med enten oppdrettsselskap, konsulentvirksomhet eller teknologileverandører. Noen eksempler jo disse oppgavene her. To av de skrev i samarbeid med Fredrikstad Seafood, og så det Pure Salmon og Billund, Bremnes og Grieg. Da. Så godt samarbeid ut i næringen. Og det her jo da mye av det vi snakker mest om, da. Teknologi og energi i anleggene. Så litt med tanke på utfordringer. Da har man da, første punktet jo alltid økonomi. Det veldig, veldig dyrt å bygge store landbaserte anlegg, og spesielt på grunn av alle komponentene som trengs, og også da bygningsmassen i Norge i dag. Men det fortsatt veldig mye investorvilje, så man får se litt hvordan det her kommer til å gå. En annen ting dette med areal. Skal man flytte norske lakseproduksjon på land, så prognosene ca. 12% av Ås kommunens totale areal, hvis man pakker det kjempetett sammen, noe som veldig, veldig stort. Så ser man at det jo også en utfordring. Kompetansen også, det jo, man trenger kompetanse på teknologien, veldig basert på teknologi. Man trenger kompetanse på vannkvalitet, det det som liksom knekker fisken ofte, og selvfølgelig biologien, som veldig mange har snakket om her i dag. Og så kommer vi til det som vi jobber kanskje mest med, dette med energiforbruk og klima. Og da det både da, disse komponentene trekker veldig store mengder energi, og her liksom anslagene eller prognosene at man kan forvente seg kanskje 10-15% av Norges elektrisitetsforbruk i energi, bare hvis man flytter produksjon på land. Og alle dere som betaler deres egen strøm vet jo hvor dyrt det blir. Og så kommer man på det som litt mer hvor på en måte velviljen spiller inn, dette med norske arbeidsplasser og våre konkurransefortrinn. Hvis vi begynner å eksportere både norsk teknologi og norsk kompetanse ut for å treffe markedene bedre, så vil jo det gå på bekostning av dette med norske arbeidsplasser. Og så jo det grunnen til at mærene på sjøen i Norge, at vi har den skjermede kystlinjen, som et utfattelig stort konkurransefortrinn, og noe som vil være veldig kjipt å miste, og en stor utfordring med å gå over til landbasert anlegg hvis man skal gjøre det. Og så litt over på noe mer positivt. Lus har det vært snakket mye om i dag, og sånn kostnadsmessig så var det vel en 4-5 kroner per kilo produsert, som prognoser, eller en 5 milliarder kroner årlig. Dette vil man jo
kunne ta en litt bort da, hvis man hvis man klarer å bygge anlegg, hente vann hvor hvor det fritt for for lus. Dette med markedsnærhet også veldig positivt. Man slipper flytrafikken eller annen type trafikk og transport, som en stor del av en CO2-ekvivalent pakka som, som anleggene står for. Ny teknologi en god mulighet, noe vi jobber mye med, og det både ny teknologi innad i næringen, altså at man kan for eksempel bygge mye større, mye høyere tanker som rommer større volum, og da vil jo dette arealet som trengs minskes. Det jo en positiv ting. En annen ting å finne mye mer energieffektivt utstyr, og det vil gjøre at vi får ned energiforbruket. Utnyttelse av restprodukt, siste, eller en annen ting, det slammet som kommer fra fisken, inneholder veldig mye nitrogen, fosfor. Det næringsstoffer som veldig gode for planter, og håpet å kunne anvende dette restproduktet ut i ut i gjødsel på anleggene, som altså har vært nevnt her tidligere. Alt i alt, siste ting hvis matfiskanleggene ikke går, så det alltid mulighet for for en sameksistens med sjømærene i en slags kanskje postsmolt landbasert løsning da, for å kutte ned tiden i sjøen. Det var egentlig det. Det hvordan det på tid?